Velkommen. Vi skal i denne filmen se på ligningsfremstillingen for en kuleoverflate. Og en kuleflate, den vil ha et sentrum. På denne figuren kaller vi det for punktet P0 med koordinatene X0, Y0 og Z0. Så har vi et punkt P som ligger på denne kuleflaten med koordinatene X, Y og Z. Alle punkter som ligger med en fast avstand R fra sentrum, vil ligge på denne kuleflaten. Og da kan vi skrive det på denne måten her, at hvis vi tenker oss at vi har en vektor som går fra punktet P0, som ligger i sentrum av denne kula, til punktet P, som ligger ute på kuleflaten. Så hvis vi da ser på lengden av denne vektoren, kaller vi den for R. Og så lenge R er konstant, så vil punktet P ligge på denne kuleflaten. Så la oss se, hva er denne vektoren P0, P-vektor? Det er vektoren som går fra P0 og ut til punktet P. Og den kan vi ganske enkelt finne ved å se på differansen mellom punktet P og punktet P0, akkurat som vi gjør med en posisjonsvektor. Og da, hvis vi skriver den på koordinatform, så får vi x minus x0 som x-koordinat, y minus y0 som y-koordinat, og z minus z0 på denne måten her, som z-koordinat. Så var det lengden av den vi skulle se, og det tilsvarte da R på figuren her sånn. Når vi da skal finne lengden av denne vektoren, så må vi jo ta hver koordinat og opphøye annen, og ta kvadratrota av det hele. Så da kan vi skrive om dette til x minus x0 i annen, pluss y minus y0 i annen, pluss z minus z0 i annen, slik. Og så kvadratrota av dette. Og det skal være lik r. Ja, da kan vi opphøye begge sider i annen, og da sitter vi igjen med x minus x0 i annen, pluss y minus y0 i annen, pluss z minus z0 i annen, er lik r i annen. Og hvis vi da antar nå at vi skal lage en kule der som ligger med sentrum i origo, så betyr jo det at x0 er lik y0 er lik z0 er lik 0. Så da plasserer vi punktet P0 i origo med x, y og z-koordinatene lik 0. Da blir denne enda litt enklere å skrive, og da har vi at x i annen pluss y i annen pluss z i annen er lik r i annen. Og dette her er ligningen for en kuleflate med radius r, som i radius r i sentrum, og alle x, y og z-verdier som oppfyller denne ligningen, vil da ligge på flaten med avstand R fra sentrum i denne kulen.